Hei, jeg heter Henrik Bakken Flagestad, og i dag skal jeg fortelle for dere om da engelen Gabriel ble sendt til presten Zakaria og til jomfru Maria. I de dager da Herodes var konge i Judea, var det en prest i Abias vaktskift som het Zakaria. Hans kone var også av Arons ett og het Elisabeth. Begge var rettferdige for Gud og levde uklanderlig etter alle Herrens bud og forskrifter. Men de var barnløse, for Elisabeth kunne ikke få barn, og begge var nå langt oppe i årene. En dag gjorde Zakaria tjeneste som prest for Gud, for turen var kommet til hans vaktskift. De kastet lodd, som skikken var blant prestene, og det falt på ham å gå inn i Herrens tempel for å ofre røkelse. Mens offringen fant sted, sto hele folkemengden utenfor og ba. Da viste en Herrens engel seg foran på høyre side av røkelsesalteret. Zakaria ble slått av redsel da han så dette, men engelen sa til ham, «Frykt ikke, Zakaria! Din bønn er blitt hørt! Din kone Elisabeth skal føde deg en sønn, og du skal gi ham navnet Johannes. Han skal bli til glede og fryd for deg, og mange skal glede seg over at han er født. For han skal være stor i Herrens øyne. Han skal ikke drikke vin eller sterk drikk, og helt fra mors liv skal han være fylt av den hellige ånd. Han skal få mange i Israel til å vende seg om til Herren, deres Gud. Han skal gå i forveien for Herren, med samme ånd og kraft som Elia, for å vende fedrenes hjerter til barna, og gi ulydige det sinn som rettferdige har, for å gjøre oss i stand for Herren et vel forberedt folk. Zakaria sa til engelen, «Hvordan kan jeg være sikker på dette? Jeg er jo gammel, og min kone er også langt opp i årene.» Da svarte engelen, «Jeg er Gabriel, som står for Guds ansikt. Jeg er sendt for å tale til deg og bringe deg dette gledesbudskapet. Nå skal du bli stum og ikke kunne tale før den dagen dette skjer, fordi du ikke trodde mine ord. Men det jeg har sagt skal gå i oppfyllelse når tiden er inne.» Mens ventet folket på Zakaria. De undret seg over at han ble så lenge inne i tempelet. Da han kom ut, kunne han ikke tale med dem, og de forsto at han hadde hatt et syn der inne. Han kunne bare gi tegn til dem. Han var og ble stum. Da tjenestetiden var slutt, vendte han hjem. En tid etter ble hans kone Elisabeth med barn, og hun holdt seg borte fra folk i 5 måneder. «Dette har Herren gjort for meg», sa hun. «Nå har han sett til meg og tatt bort min vanære blant folk.» Men da Elisabeth var i 6. måned, ble engelen Gabriel sendt fra Gud til en by i Galilea, som het Nazaret, til en jomfru som var lovet bort til Josef, en mann av Davids ett. Jomfruens navn var Maria. Engelen kom inn til henne og sa, «Vær hilset, du som har fått nåde. Herren er med deg.» Hun ble forskrekket over engelens ord og undret seg over hva denne hilsen skulle bety. Men engelen sa til henne, «Frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Hør, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi han navnet Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn, og Herren Gud skal gi ham hans far Davids trone. Han skal være konge over Jakobs hus til evig tid. Det skal ikke være ende på hans kongedømme.» Maria sa til engelen, «Hvordan skal dette kunne skje når jeg ikke har vært sammen med noen mann?» Engelen svarte, «Den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal barnet som blir født være hellig og kalles Guds sønn. Og hør, din slektning Elisabeth venter en sønn hun også på sine gamle dager.
Hun som de sa ikke kunne få barn, er allerede i sjette måned. For ingenting er umulig for Gud. Da sa Maria, «Se, jeg er Herrens tjenestekvinne. La det skje med meg som du har sagt.» Så forlot engelen henne.